Stor og gratis med 3 nye poeng, nå har vi 5 på rappen, dette deilig. Ja, det fantastisk. Det er en herlig, herlig rekke vi har klart å sette sammen. For en snuoperasjon vi har hatt etter det vi opplevde på våren, og så tar vi nå 5 på rappen. Det er tangering av klubbrekord, og vi tar 3 bortesere på rad, det er tangering av klubbrekord. Ja, det er... fotball er et ganske spesielt spill innimellom. Det er marginer, og det er i dag igjen en veldig tøff og jevn kamp som vi klarer å bikke i vår favør. Det er godt gjort av spillerne å ta den fighten sånn som vi gjorde. Vi pratet om arbeidsvansken i forkant, og den måtte virkelig på, for det ble en rett og slett en kamp som bare preget både vær og vind og det hele. Ja, det er en typisk sen høstkamp på en bløt, tung bane med også et Sandefjord som utover i kampen begynte å slå mye langt, og det ble veldig mye dueller og anballer. Og det har vi ikke alltid vært like gode til å håndtere i Strømsgodset, så ærlig skal vi vel være, og det håndterte vi bra, synes jeg. Vi selger oss dyrt. Ja, vi selger oss dyrt, og det er en herlig innstilling i denne gjengen om dagen. Det var en påkjenning for meg, og sikkert andre godsupportere som så kampene. Vet du hva som var for deg på siden der? Nei, det kan du jo lure på om det var rolig der. Det kan jeg love deg at det ikke var. Så det er hektisk, og det er noe mentale utblåsninger hver helg omtrent. Så. Men når du får med deg poengene, så er det selvfølgelig herlig. Og igjen da, en kamp som står i bikker, og så klarer vi å dra de marginene i vår retning, og da når det skjer så mange ganger på rad, så er det ikke bare tilfeldig. Vi har noen egenskaper fått inn i laget, Anders Storo. Ja, det er en trygghet, i det vi gjør, da. Vi har et veldig sånn solid fundament. Jeg synes det er veldig godt gjort å komme tilbake etter en ordentlig smekk, første som skjer etter pause. Godt gjort at vi snur om, vi kommer oss foran igjen, og vi fighter igjen, og det handler om forsvarsspill, det handler om bevissthet rundt det, og så handler det selvfølgelig om at vi har masse potensielle matchvinner i dette laget her, med ferdigheter til å avgjøre kampen for oss. Ja, og det ser vi helt, helt på slutten der med Espen som bare vasker fram en kjemperedning. Ja, både Espen, og det er folk i begge ender av banen som er matchvinnere, så nei, fantastisk. Gjenstår, er det 4 som gjenstår nå? Nå er det fullt trøkk på de siste matchene, og mye moro som er i vente. Da gleder vi oss til Sogndal kommer til helgen.